Her flyr oljemilliardær og pilot Gustavo Deglianoni farlig lavt over flere båter på Parana-elva utenfor Ramasjo i Argentina. 71-åringen hadde med seg tre passasjerer på en søndagstur over elva, men turen tok en svært dramatisk vending. Disse klippene har spredt seg i sosiale medier, og en person fanget det som blir beskrevet av flere medier som en grusom ulykke på film. Helikopteret styrter ned i vannet, til skrekk og gru for vitnene som står på elvebredden. Gustavo Deglianoni mistet livet i ulykken. De andre passasjerene overlevde og fikk kun lettere skader. Det skriver det belgiske luftfartsnettstedet Aviation 24. Det er nå startet en utredning for å finne svar på hva som gikk galt. Det skriver den argentinske avisa Clarín.